Du hører nå en podcast fra NRK P3. NRK.no/podcast. Tjo, hei! Hei, hvor det går! Hei, og hjertelig velkommen til denne tjo, hei! Sendingen av O-fag. Det virker litt sånn unnskyldende at du på en måte... Altså, jeg som lytter ville tenkt... Nå har han ikke så mye energi, så nå prøver han anstrengt. Jeg har kjempe mye energi, fordi at jeg sluttet jo å gå på syrtek. Jeg tok jo syrtek her i går og dagen før. Ja, på grunn av den foten din. Ja, har du en klumpfot som jeg fremdeles for så vidt har. Men nå har jeg klart å passe ned i en sko. Så det er jo et bedringens tegn. Kjempe ålreit. Ble stukket av en mygg, har litt allergiske reaksjoner. Tok en syrtek og ble veldig slapp og sløv. Ja. Veldig slapp og sløv, og det var jo en bivirkning som jeg leste om det her. Jeg har jo fått litt sånn kick og fot på disse bivirkningene. Så nå har du sluttet å ta syrtekt, og derfor er du lite slapp og sløv? Ja, er det du prøver å si? Full i futt. Tjo, hei, woo! Og det er jo litt sånn at mange tar jo syrtekt fordi de har vært ute på byen kvelden før. Ja. Og ja, men da blir man gjerne slapp og sløv. Jeg vet ikke hva som er best, jeg. Det kan være at det er det som hjelper da. Kanskje at man det. Ikke anstrenger seg. Ikke det vi skal snakke mest om i dag. Nei, i dag er det jo den store dagen der folk kan sende inn forslag til låter som vi skal lage. Ja, og vi skal lage de til i morgen altså. Ja, vi skal lage en til i morgen. Men vi skal selvfølgelig teste ut litt grann underveis. Ja, og la oss nå bare si det der. O-fag til 1987. Eventuelt ofag-krøller-for-nrk.no. Viktig å si, ja, det er viktig å si. Sånn at folk kan det er profesjonelt av deg. Jeg har litt igjen om dagen i dag. Det, okay. Det er ikke mye. Nei, vi kan sikkert gratulere dagen med dagen til Courtney Love. Courtney Love. Du ex av Kurt Cobain. Nirvana. Dave Grohl. Dead now. Dead now. Maybe overdose. Overdose. Who knows? Who knows? Who knows? It was an overdose. Argentina og Palau har sånne nasjonaldager. Jeg kjeder meg helt. Skal vi snakke om de nye brillene mine? Yep. Jeg har fått nye briller i dag. Hei, hei, woo! Du ser nesten som vi må klare å poste et bilde av deg på interwebs. Kanskje vi skal få til det. Men jeg er litt sånn, for jeg får sånn blandede reaksjoner på det da. Jeg kjøpte de billigste de hadde. Jeg sa jeg ville ha billige briller. Ok, fikk mer glass til 398 kroner. Er ikke noe å si på det? Nei. Men, og så tenkte jeg, de er jo så stygge at det er litt sånn tullete vittig. Men jeg får sånn pussige reaksjoner. Ja, for jeg, det er ingen som klarer å gi meg, si det in my face. Nei, men poenget var at når du sa det til meg, så sa du at dette her er de styggeste brillene du noen gang har sett. Ja. Altså, de er jo ikke det. De er ikke så stygge. Nei, de er ikke så stygge. Ok, men nå skal jeg gå ut av rommet, så kan du og Andorte si den ærlige meningen til lytterne. Som jeg ikke får vite om. Nei, det blir kjedelig fordi at jeg skal komme bare til å si at det er helt greia. Så vi gidder ikke å gjøre det. Nei, jeg var klar for å få det. Men send nå for Guds skyld en låtforslag til oss i dag, så vi kan kose oss med å lage mye gøy greier på eteren. Mye god radio. Ja, rett og slett. Det er en fin dag i dag. Leverer sakene. Det er Odins dag. Ja. NRK P3. Hei, ho. Hva som lurer under? Hva som lurer under? Hei, jeg heter Marit Larsen, og jeg klør seg under overflaten. Hæ? Nei. Elendig. Det var i hvert fall Carpe Diem under overflaten. Ja. Don't punish me for... On O-fag. Interrupting my own jingle, var det du skulle si? Yeah, I would say that. Okay, men, hør nå. Ja. Hvis vi skal tulle med sånn utdannelsenger låter, så tar jeg det. Hvis vi skal tulle med sånn punish me, så tar jeg det også. Ok? De tar strictly meteorological questions. Ok. Jeg har et her. Nei, vi tar det senere. Ok. Herregud. Herregud. Velkommen til samisk kurs, som ryker og smeller av gårde i tempo av et damplokomotiv på hasj. Ta det, du. Ta det du, bra. Jeg kan ta det, jeg. Samme kurs i dag. Vi lærte jo siste dag, som var i går, å si momanna, sant? Hvordan har du det? Momanna. Borestettmanna. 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 Jeg hengte meg litt opp i sist dag. Ja, men det er på vei inn. Det er en ny måte å si i går. Ja, det er det, faktisk. Ok, sorry. Okay. Nulla. Nulla. Det som er greien da, det er at... At veldig mange har jo gitt oss da tilbakemelding på at ja, men jeg har det ikke så bra. Jeg har lyst til å si at jeg ikke har det bra. For det er veldig mange som har det ikke så bra. Ja, selv om vi har tatt Ibux og fått en 1-1000 del sjansens krons? Nei, ikke krons. Men de har fått nemlig depresjon. Depresjon. Og da er vi behjelpelige.
med å lære dem hvordan man sier at man ikke har det så bra. Kjør leksjon. Leksjon 15. Et alternativt svar på hvordan går det spørsmålet. Mamman. I går lærte du å si at du har det bra. Hvordan er mann? Men hvis ikke alt er bra, så kan du svare galt er mann. Som betyr ok, greit. Ok, greit. Ok, greit. Ja. Det er liksom ikke fullt så bra som Boris den mannen. Men det var et eller annet med det lydklippet der. Hørtes veldig galt ut. Galt den mannen. Vi hadde ikke noe lydklipp på akkurat galt den mannen. Nei, galt den mannen. Men jeg synes jeg fikk til en ganske bra samisk. Det var noe eskuvel over det. Det var noe eskuvel over det hele. Galt, en gang til. Galt den mannen. Galt dette, den er helt sånn mainstream, men den mannen, ja, den får sju til uten å legge god viljen til. Ok, galt et mann. Så når noen spør deg, må mannen? Må mannen. Så svarer du? Boris det mannen. Hvis du er kjempeform, og hvis du er sånn passelig? Galt et mann. Og det er mer varselig til den saken i dag. Det må sånn at du får Anne Dorte til å fyre av et klipp som du har spilt inn i stedet for å lese det selv. Jeg kunne jo sagt galt et mann. Galt et mann. Ok, Vegard, lukk igjen ørene. Okay. Hvilken er på jingle, og hvilken er i virkeligheten? Okay. Galt et mann. På ordentlig. Galt et mann. Klipp. Ja, ok. Det var kjempelett. Takk til Sami Kjenn. O-fag. Fag. Fag. O-fag. O-fag. Det er Petre. Hallo? Is this a plumber? Ja, sort of. I have a clog in my system. The where everything, you know, what's it called? Just a minute. Harald? Ja. Yeah. Ja. Yeah. Vet du hva det heter? Avløp. Drain. Hallo? Drain. Mm-hmm. Hallo? Du kan godt snakke norsk til meg, altså. Excuse me? Du kan snakke norsk til meg? Er ikke du norsk? I don't know. Do you speak English? Yes, I speak English, but I thought you were speaking Norwegian to your friend. No. We're from Latvia. Okay. It's very similar. Yeah. Okay. Oslo med The Disciplines, eller Hello Oslo. Med The Hello Disciplines. Ja. Hva sier du, Bård? Vi har nå fått inn mange låtforslag. Vi skal ikke stoppe oss. Nei, og, hvilke skal vi spille? Nei, du, bare velg noen, du. Det er en her som lurer på om vi kan spille et nytt forslag til en Bond-låt. Oi! Skal vi gjøre det? Ja, det kan jo fort bli penger i kassen også. Jeg tror jeg må spille piano, da. Kan jeg det? Ja, greit. Ja. Sette fra meg gitarren, jeg da. Hva er det du skulle spille? Nei. Ok, er du klar? Ja. Hva er titelen på den nye låten, filmen, holdt jeg på å si? Dette skulle du ha funnet fram på forhånd. Det står her. Quantum of Solace. Ok, the Quantum of the Solace. Okay. Er du klar? Ja. Why are you the man in the tight blue shoe? I never looking back over my shoulder to see if you can dream tonight. No quantum of solos, the man with the powers. No quantum of solace and a scream for help and the aid in the darkness. No quantum of solos. The quantum of solace. It's the dark of the man, the corner of the band. I see you in the land. It's the quantum of solace. Never mind the tono. Never mind the tono. Jeg ser ikke vekk ifra at dere kan knuse både ett og hit. Quantum of solace. Quantum of solace. Ja da. Har du flere forslag? Hva er Quantum of Solace?
Det er kvantit, altså hvor mye solace du har med deg? Sikkert. How, what is the maximum legal quantum of solace to be taken in while... Ja, det var det skulle vi visst på forhånd. Yeah. What's the legal quantity of solace? I think I've exceeded the maximum legal limit of solace. Ok, ny sang. Vi har en her som sier... Trøndelag, tror ikke på en gud, tror på hver mann. Nei, da skal jeg lett hanke opp gitaren igjen. Ok, skal jeg synge noe da? Hvis fanken skal røde, og det er ikke rogis nå for å si det sånn. Nei. Ok. Ok. Begynner nå. 3, 4, 4, 5. Når jeg går på Karl Johan og ser noe over gata, da ser jeg på alle mennesker går der. Jeg er opp himmel og tror ikke noen er der. Men da sier jeg at jeg tror ikke på en gud, jeg tror på hver mann. Jeg tror ikke på en gud, men jeg tror på hver mann. Det er alt mye godt i meg og mye godt i deg. Hei. Fint det. Ja, helt greit. Helt greit. Ternekast 4. Vær så godt. Quantum of solace. Oh, quantum of solace. Okay. Har du lyst til å prøve en? Ja. Ok, få denne gitar-dritet ditt. Det er ikke noe drit. Det er en Martin & Co. Koster 12 000. Her er plekter hvis du vil ha. Nei, du spiller plekter. Hør da. Ja. Hva sier katten? Eller hva sier katten? Ja, er ikke det litt sånn at... Er ikke det litt sånn jovial? Jo, jeg tror kanskje det. Ja. Ok, er du klar? Ok. Mikrofon. Fredagskveld, sola står i øst, ikke i vest. Fredagskveld, jeg har på meg en ny redningsvest. Båten ligger og dupper ned i fjæra, og jeg ser en mann kommer imot meg. Hvar ferferda? Hva sier katten når du legger ut ifra land? Hva sier katten når du finner en annen mann? Ja, hva sier katten nå? Er det bare en eller er det to? Hva sier katten nå? Sjå på katten, sjå på katten sier nå. Sjå katten, sjå nå katten sier nå. Sjå på katten, sjå på katten nå. Sjå på katten, sjå på katten nå. Sier katten nå. Ofag! Ok, keep it going. Keep it going. Skal du ha en, en sånn, okay. Et låtforslag, gjerne på samme biten. Låt om The Oil Nation Norway. Sitting on the top, looking down on the nation. Everybody working, everybody got a station. Putting oil in the oil barrel reef. And everybody looking down and saying, hey beef now, let me hit some oil in the barrel now. Let me put it in my wheels and drive now. Let me put it on everywhere, everywhere. I'm looking on in the oil nation Norway now. Oil nation Norway, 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 Norway. Oil nation. What nation? It's the nation Norway now. Oil nation. What's the nation? It's the nation Norway. Oil nation. Shut the fuck up, Mr. Nation now. 2,000 milliard kroner in the oil... hva er dette? Oljefondet. Don't worry about the tono. Don't worry about the tono. Yes! Er ikke det... Hei, og orsak til jeg innskrenset ekstra nyhendom i dag på denne... Onsdagen, Odins dag, orsak parallellen til norrøn mytologi. Klomne Oska, etter en tidligere levende, nå åt daua og drapende klomneren i Rogaland, fortsetter å se Miravalder selv etter klomneren sin daue. Båtfjord kommune har nå sett seg inn i saka, og en presseskrivnad heter det seg at det kan gå med på en 70-30-deal med Rogaland om Oska. Vi vil ha 70% av Oska fordi vi bruker så lang tid på å sette oss inn i saka. Rogalenderne brukte mindre tid enn oss og skal høvelig få mindre av Oska i sin kommunedom. Rogalenderne, orsak rogisane, er ikke semde. I og med at det er Oska det er snakk om, så er det umulig for oss å vite hva 30% vi får. Hva om vi kun får Oska fra skrotum, pung og rass? Det er ikke akkurat bibelbeltemat. Remjer en tilfeldig spurte rogalender i kommunen. Du hører på nyhendom ekstra ekstra. Jeg er din mann i botten av glaset og på toppen av næringskjøret. Da du trengte deg neste, var jeg der, var jeg der. Da du trengte deg neste, var jeg der. Mitt navn er Brynjar Kvam. NRK P3. The school with the song Radio Girl. Outroduced by a radio boy. Yes, my name is Fat Bård Slim. Hei,
Jeg lurte på en ting. Hva er den mest spiste, kjøpte frukten i verden? Vi hadde en diskusjon om det før vi startet på jobb i dag. Sikkert kult å vite, liksom. Lash. Han heter... Er hun Rogis? Nei, det vet jeg ikke, men han heter Lash. Lash. Jeg lurte på en ting. Det var det som gjorde at jeg... Okay. Men jo, hvilken... kan jeg få svare på det på engelsk? Ja. Går det greit? Ja. It's probably safe to say that when asked which fruit is the most popular fruit in the world, the majority of Americans and Canadians would respond with apples or bananas. That response would be normal, but far from accurate. To the astonishment of most North Americans, mangoes are consumed worldwide by a factor of 3-1 over the bananas and 10-1 over the apples. Mangoes? Mangoes! Are they so popular? Yeah, they are most popular in the but world. But you know, I have a little, a small... If you do the thing with the H, like... Yeah, I know. You I are don't. From because, Eastern Europe. Because, you know, it comes from India. What? This answer. Oh, yes. I found it on an Indian website, and then the tomato is the world's most popular fruit. Is the tomato, is it even a fruit? I that is a discussion we can take. But they say the tomato is more popular than even a mango. No! Yes, it is! Skjønner du? Hvis det er noen som har noen innspill, så må jeg bare sende inn. Dette blir helt sykt. Tenk så kjedelig å leve på månen da. For det første har ikke du O-fag. For det andre har ikke du mango. Mango. Sitter du der? I got some dust. I don't know what to do with it. We can jump at least. Relatively high. You just jumped 6 times higher than on the yard. Oh, that would be fun. Yeah. Hvor mange forskjellige typer tåke finnes det? Og dette er drømmespørsmålet litt. Drømmespørsmålet. Men er det vittig hvis jeg prøver å svare på det? Ja. adiabatisk? Du er bare helt ute på. Jeg er helt ute, ok. Adiabatikk bare. Ja. Det er læren om... temperaturforskjell på grunn av trykkforandring. Det er det, ja. Det er det. Det er det. Ta tåke-greier nå. Ja, vi har masse forskjellige typer tåke. Strålingståke, advektionståke, fordampningståke, fronttåke, orografisk tåke, daltåke, iståke, frosttåke og kunstig tåke. Jeg kan ikke gå inn på detalj. Kunstig tåke? Jo, jeg går inn på detalj på alle sammen, nei. Ok, men det var mange tåker. Ja, si bare et par, du, hvis det er noe du vil ha. Jeg vil vite om advektionståke. Advektionståke, det er når du... Advektion, det har med å tilføre ting, altså forskjellige ting sammen. Så du tar varm luft stein sammen. Stein og fisk. Nei, for eksempel, det er varmt underlag, sant? Og så kommer det noe kaldt over, så blir det... Et kaldt lys. Ja, sant? Så blir det en slags damp. Så blir det kondensering. Men det spennende. Som var gøy, var jo kunstig. Tåke, som blir dannet ved å fordampe vann og glykol- eller glycerol-baserte væsker. Aner ikke hvordan de gjør det, men de lager for tåke. Makan, skal vi ha et spennende spørsmål nå? Mm. Hei, hva er forskjellen på lulesamisk og nordsamisk? Relevant fordi vi har en samisk post, og fordi at mange spør, hva er det for samisk vi lærer? Vi lærer nordsamisk. Nordsamisk. Ja. Og så vidt jeg har forstått, så finnes det altså sørsamisk, umesamisk, pitesamisk, lulesamisk, nordsamisk, skoltesamisk, inarisamisk, kildinsamisk og tersamisk. Det finnes sikkert flere også. Ja. Men dette er vel de største hovedgruppene. Og det som er greiene er at de som ligger lengst fra hverandre, de er de som har minst grunnlag for å forstå hverandre. Mm-hmm. Nabosamisker, de er liksom ganske greit. Da er det sånn norsk-svensk, sant? Ja. Men hvis det liksom blir enda lenger, så blir det litt sånn... står det faktisk det gøy, det står skrevet her som gjør bla bla bla, gjensidig forståelig forskjell mellom samiske språk og det ja, det var det jeg nettopp snakket om, men forskjell mellom sørsamisk og nordsamisk er imidlertid sammenlignbar med forskjell mellom norsk og nederlandsk. Åh? Ja. Dreit ikke av! Det er forskjell som går til fanus. Det er felt til fært, det er felt til fært, men. Ok. Hva skal vi gjøre nå, Vegard? Spille musikk? Ja. Vi kan spille en sang til, da. Ja, vi spiller en sang til. Vent litt, da. Hvilken har du? Vi har en her, som nå bare plukker jeg en. Fra kurven. Ja, jeg plukker en fra kurven. Spennende dag for Satan. Det er jo en dansband, da. Ja. Kan du spille jeg, gitar? Det er det jeg som skal synge nå. Ok. Hva er det? Er du klar? Han satt på trammen på campingvogna si og lufta ut det skrubbsåret han fikk klokka 10. Og sola skinte, alt var godt, og fra morgen til kveld da syntes han det var så flott likevel. Det var en spennende dag for lille Satan. Og mora hans var kommet hjem fra jobb. Det var en spennende dag for lille Satan.
Han kunne gjøre så mye jævelskap. Kommer ikke på noe på slutten. Jobb. Nei. NRK P3. Åh, fint er det. Det skal ingen ta far i. Majesty Madrugada. Det er helt greit. Jeg har fått en melding her fra Trygve. Hei, kom akkurat til radio. Nå kan dere gi meg et kort sammendrag om hva som har skjedd hittil i programmet. Bra. For forhånd takk, hilsen Trygve. Selvfølgelig kan vi det. Kanskje vi skulle begynne med det. Ja, folk må være flinke til å bare be oss om sånne ting. Kan oppsummere kort. Ja. Vi begynte med en åpning. Det har vi blant annet informert om at Courtney Love har bursdag i dag. Og du har fått nye briller. Og så hadde vi samisk. Kan du si det du sa på samisk? Det sa jeg. Vi dritter i det. Poenget var i hvert fall, så hadde vi en kort liten telefon. Galt en mann. Så hadde vi en kort liten sånn telefonspøk. Vi ringte til en rørlegger der. Og så har vi snakket om Ibux. Så har vi laget sanger. Laget masse sanger. Vi har ikke snakket om Ibux. Så du har ikke gått glipp av så veldig mye. Nei. Uansett så kan vi podcaste det. Det kan vi kanskje flette inn her nå. Ja, det kan vi flette inn her nå. nrk.no/podcast med K. Vi driver og sliter litt med Steve Jobs. Hey Steve, can you put up our podcast on iTunes? Well, no, because you know Beatles and everything. Og så prøver vi å si, we ain't nothing gonna having to do with the Beatles. We're independent. We just want to produce our show on the iPod. It's giving us the finger, og vi holder på å jobbe med det. Musikken Steve Jobs er. Han er CEO in the foundation of Apple Computing. Han er ansvarlig for iTunes. iTunes. Ja. Ibux. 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 Eneste medikamentet Apple har lansert, Ibux. I dag skal vi snakke om rett og slett akutt interstitiell nefritt. Og det er et betennelse i vevet mellom de aktive delene av nyrevevet. Forekommer ved akutt nyresvikt. Nyresvikt. I starten kan du føle deg frisk, eller du kan ha minsket urinmengde. Hæ? Så lite? Slapphet, nedsatt matlyst. Jeg har så lyst på kvalme og berkninger. Dritt i. Blodprøver kan vise unormal nyrefunksjon. Nei. Hæ? Enkelte kan få mer uttalt sykdomsbilde med feber, utslett og leddsmerte. Au! Andre sykdommer kan være smerter i siden. Og siden! Synlig blod i urin. Eller tegn på en underliggende sykdom. Hæ? Dette er vanligvis på grunn av medisiner. Blodprøver og urinprøver vil vise tegn på nyresykdom og nyresvikt. Og det gjøres ofte ultralyd av nyrene. Ultralyd. Hvis du får et uklart svar, nei, ikke helt sikker, ta deg en biopsi, sånn som George Costanza gjorde i Seinfeld av leppen sin. What? I gotta take a biopsi? Og så sånn. Det er bare skjer ut en liten kjøttbit og... Nei, de stikker en nål gjennom huden og inn i nyren. Og så tar de en liten del av nyrevevet, trekker det ut med nålen. Og så vil en ekspert sitte og mikroskopere denne vevsprøven da, vet du, Vegard. Og så får du en sikker diagnose i posten. Faktisk. Så det, behandlingen er jo at du slutter med årsaksgivende medisin, altså Ibux, eller det ibuprofene du holder på å ta. Eventuelt kortisonbehandling passer på væskeinntaket og saltbalansen. Tusen takk, det var alt jeg hadde i dag. Fy flate. Hæ? Hæ? Og til siden? Hæ? NRK P3. Oh yeah, Mad World med Gutter Jules og Michelle Andrews. Michael. Veldig, veldig flott sang. Og spennende at de brukte den som bakgrunnsmusikk på en relativt voldelig reklame. Husker du det? Ja, for et dataspill. Ok, nok om det. Vi har bestemt oss for en sang. Har vi det? Mine Gentlemen and the Damen. Vi har tydeligvis gjort det. Hva er det vi har bestemt oss for? Vi har bestemt oss for. Det sto ikke noen navn her, men det er en eller annen som har foreslått Harry Scary. Harry Scary? Det hørtes litt bra ut, det. Ja, det var gøy den. Det hørtes ut som Christian Stand kanskje kunne ha hatt den på albumet sitt. Harry Scary, la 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 la. Jeg tenker meg litt sånn, Harry Scary, you know the things are Harry Scary when you see them scary. Oh, you think they're Harry Scary. Why everybody going scary in the sky when they're scary in the land and it's scary in the dark. Why, Harry Scary, why are you looking at me now? Say everybody going singing in the song. Men det er ikke du som råder her. Hvem som råder? Det eneste jeg fant her av instruksjoner på hvordan vi skulle gjennomføre dette her, ja. Det var se meg. Kan dere spille Resis Mad Sjømen Bratsch importert fra Tyrkia? Nei. Nei. Men, godt forslag. Ja. Du, vi skal spille en reggae. Reggae? En reggae. Åh, herregud. Ja. Sorry. Må vi lage en reggae? Vi må lage en reggae. Hell is scary.
Det da tar vi i morgen, ok? Få en 1002 fakta. Oh yes, my god, my god. Oh my god. Where is the book? Oh my god. Oh my god. You think you're in control? I can't find the goddamn book. Oh my god. Someone has stolen the book of facts. Is it sant? Oh my god. No. Jeg kan dikte etter. 1002 fantastiske facts nummer 1003. Uglesett et uttrykk som i likhet med uttrykket ugler i mosen feilaktig oversatt fra dansk. Uttrykket heter opprinnelig ulvesett. Dette har sin bakgrunn i at man i gamle dager trodde at man måtte passe seg for blikket til ulven, fordi man trodde at dersom ulven fikk øyekontakt med en i skogen, kunne man ikke røre seg. Å bli uglesett betyr i alminnelighet å bli sett ned på. Yeah! Yeah! Ben Raman now. Tusen hjertelig takk for oss. That's not my name. The ting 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 ting. That's not my name. The ting ting. Ha det bra. Du hører nå en podcast fra NRK P3. Hent flere podcaster fra NRK på nettsiden nrk.no/podcast. NRK P3.